Så da gjorde vi det. Ingen av gjestene visste det, så de fikk ikke pynta seg, men det fikk de gjøre I dagen etter da, som planlagt. NRK-profil Ingrid Stenvold snart aktuell som en av programlederne for årets sommeråpent, der båten MS Sjøkurs skal seile langs norskekysten fra nord til sør. Ingrid skal lede sommeråpent seilasen I Lofoten-traktene, sammen med P3-programleder Ronny Brede Aase. Både sommerjobben og sommerferien like etterpå bringer altså Ingrid til traktene der hun giftet seg med Torkel Halmø I juni 2012. Ja, vi har 3 års markering, og det var jo I Lofoten. Vi gifte oss, så det blir, har faktisk tenkt tanken. Det blir sikkert en hyggelig litt av markering mens vi der. 30. juni kaster Ingrid og sommeråpentmakker Ronny Brede loss fra Narvik. Datoen markerer også det som hadde vært Ingrid og ektemannens bryllupsdag. Hvis de ikke hadde ombestemt seg I siste liten. Vi så opp på himmelen på fredagskvelden, og der var det ikke en sky, og det var lå an til å bli en veldig vakker kveld med midnattssol, og så var det meldt regn dagen etter da vi egentlig skulle gifte oss. Og så hadde alle gjestene kommet, så da bestemte vi oss rett og slett bare for å skifte dag noen timer før. Så da gjorde vi det. Ingen av gjestene visste det, så de fikk ikke pynta seg, men det fikk de gjøre dagen etter da, som planlagt. Men det husker jeg definitivt best. Vi bare bytta dag etter været. Og det jo så fantastisk vakkert nordpå når det fint vær, men så det jo veldig usikkert med det været også. Og så hadde vi da den der veldig fine dagen, og da tenkte vi det var veldig, veldig synd å ikke bruke den til det den kunne brukes til, og utnytte den maksimalt, så da gjorde vi det.